fått en iPhone? Ja, det vi kan filme det her da. Au! Hei! Og så prøver vi litt sånn... Så stikker vi det her, altså. Der ser vi går rett opp med gang, og så tar vi den her også. Og der er det bare litt. Der! Tøse her, hva inneholder her? Skal vi få det her? Se her, vet du. Og da tar vi den der. Nei, nei! Der! Det her, vet du, sånn åpner man en iPhone. Det precis, jeg vil få trening på å få til det her da. Vet du da, her har vi... Vi skjærer litt til her. Sånn, vet du. Nei, vet du, sånn, endelig. Det så deilig med kniv. For det virker så jævla bra. Men i svart, jeg skjønner at dette var på iPhone. Det var en sort liten drinks. Se her ligger den, vet du. Oi, oi, oi. Vi prøver forsiktig denne gangen med kniven, da. Der, så gjør vi bare slik. Og der har du en ny iPhone, vet du. Med masse kamera på baksiden. Det er jo like svær som din, jo.